Her er 20 år gamle Magnus og vennene hans på skutertur i fjellet i Nord-Troms. Siden denne type kjøring ikke er lov, ønsker de ikke å stå frem med fullt navn. Nei, det startet jo da som en vanlig skutertur, at man samlet en gjeng og kjørte opp for å nytte naturen og nytte skuterkjøringen. En av skuterførerne kjører opp i den bratte fjellsiden. Da går skredet. Å faen, nå går skredet. Han må bare gaspe i morgen. I voldsom fart raser det mot de 6 andre vennene i bunnen av dalen, som prøver å unnslippe på skuteren. Magnus blir tatt. Når det stoppet, så tok jeg opp venstrehanden, og da kjente jeg at den var fri. Og da klarte jeg bare å reise meg opp med hendene og stå på føttene. Og jeg tror ikke jeg hadde svalt for mye snø over meg da det stoppet. Heldigvis ble ingen av de 3 som ble tatt av skredet begravet særlig dypt. Alle ble reddet opp, og hverken redningssentralen eller politiet ble varslet om skredet. Har du forståelse for at folk vil kalle dere dumdristige? Ja, vi var jo bra idiotiske på om egentlig var å kjøpe på en sånn plass. Det er jo store... Man har jo mye å tape, egentlig, hvis man blir tatt. Personen som utløste skredet var også heldig. Vennene fryktet at han kunne ligge under flere meter snø, og ingen hadde skredutstyr. Ja, det hadde jo vært jævlig hvis man hadde... Hvis man ikke hadde funnet han. Det hadde vært det verste som man kunne tenkt seg, egentlig. Altså, vi er veldig forsiktige nå med å kjøre opp igjen. Man kjører ikke kanskje like... Men jeg er kanskje ikke like direkte med å kjøre opp gjennom fjellsiden nå. Man ser, jeg tror vi vurderer forholdene mye mer nå. Jeg holder oss litt unna de fjellsiden.